Programmet presenteres av Studio Sigdal Ålesund. Herved erklæres Ålesund fotballklubb for stiftet 25. juni 1914. Grytebrust redder! Han redder! Og der Atanga! Atanga gjør det for Tango-trøyene! Hallo! Velkommen til 1914 podcast-tid, og endelig kan vi smile, Karl Oskar. Ja, og det har jo vært mye smil i det siste, synes jeg. Sånn sett, det har vært en veldig sånn litt merkelig sesong, men det endte, skal vi si, godt. Det gjorde det, altså. Selv om at det ikke er helt slutt enda, det er jo en kamp igjen. Og i dag så får jo vi prøvd oss på litt mer engelsk i tillegg. Det gjør vi, og så er det sånn, det har jo vært en sesong med spenning, litt labert resultatmessig. Mm. Så har vi vel hatt trua ganske lenge på at det skal ordne seg, men nå er det noe bekreftet at det er 100% sikkert at det blir Obos-liga neste år. Og det er vi jo litt glad for, ja. Selv om målsetningen var jo kjempe om opprykk. Ja, så det blir jo litt sånn, er det ambivalent? Valent. Mm-hmm. Det heter at du på en måte er veldig fornøyd med at når situasjonen var så den var, at vi endte der vi endte. Og så er jo det på en måte en situasjon som ikke skal skje. Det er noe som vi kanskje skal ta en senere program, men absolutt må lære av da. Ja, for det er litt sånn, klubben kan jo slå seg på brystet og tenke at de gjorde de rekte valgene når de først gjorde noe. Berga plassen med Rekdal, Frigård, hentet litt spillere. Det så veldig lyst ut nå i høst, men å komme på 10. plass i Obos-liga, det er jo ikke der Ålesund skal være. Nei, og klubben hører heller ikke til der. Men jeg tror det er viktig nå, både for spillere, ikke minst, fans og de som jobber tett på, at de feirer liten grann da, og på en måte ta vare på det øyeblikket, for det er viktig å ta vare på øyeblikket, det vet vi alt om, Lasse. Det kan vi gjøre, og da er det jo veldig kjekt at vi har fått med oss en som har stått i det. Claudia har vært med hele veien. Claudia Braga, welcome to the podcast. Thank you very much, once again. Thank you. Vet ikke om du skjønte alt vi sa? Nesten, yeah. Nesten alt. We're talking about Ålesund this year was hoping that you would be in the top, but you're fighting in the bottom. How has that been for you? Yeah, it's like I talked with you, like of course in the beginning, and when I was here in the podcast I was still pretty confident, just because bad moments happened and I was expecting to turn really quick, because we had a good team, we had definitely one of the best conditions in the league, if not the best, when it comes to professionalism and everything else, supporters around the club, stadium, everything else. So I was really still confident with that. And when you see everything going down and down and down, the momentum lost a little bit, and that matters a lot. And then when we had the change, suddenly we start being better. A lot of players join also, so that helps a lot. And when you get the place secure, of course, like I told you in the beginning, you didn't want this. No. You didn't want to fight and to be happy to be out of the relegation zone. But that's football, and that happened. So it's a relief now that we are not in this position. Can you describe? Yeah. A little bit what's happening in the start, and what is it with the confidence with the team now? Yeah, it's completely different. When I came, of course, like it was already a team that was been relegated. Mm. So the mentality in the locker room, now it's possible to say, of course, at the moment, nobody wanted to talk about that. No. But mentality in the locker room, everything was, you know, everybody with their heads down, it was everything. Really a team that goes down. Most of the guys were still here last year, and it was bad mentality, bad confidence, everything was going bad, and then it was like a snowball. One thing go bad game, bad results, everything was bad. And then of course when you change and when you
when you change a lot of the system, when you change the coaches, when you change the players, some players came a lot to help. And we can see that in the matches also. Then, of course, you start getting confidence. The momentum came. And I think we are the best, second best team since the new coaches came. Something like that. So, of course, you can never predict that. And nobody was expecting that since the beginning, even though we got relegated last year. But when it changed and the comparison from the first day to now, the locker room is much more happy, much more lighter. It was heavier before, way heavier. And the players smile in trainings. Wins help on that, of course. Even in the preseason, the results were not that good. So it was a little bit bad. Ja, så det Braga prater om, for dere som ikke skjønner alt han sier, så det jo det at når han kom til klubben, så kom han jo til en klubb som hadde rykket ned kampen opp og vinnet kamper, så han merket at det var noen hengehoder, litt usikkerhet, og så hadde de stor tro på at de skulle komme, og så har de ikke klart det. Brukt lang tid på å bygge seg opp, nye trenere har kommet, og etter det så har de jo blitt nest best i Obos-liga sånn resultatmessig. Så, og så det litt sånn... Fra Rekdal kom til nå, så har de altså vært nest best. Og det måtte til for å berge plassen, altså. Ja, det helt så dårlig var det. Det helt sjukt å tenke på nå i etterkant, da, at med noen nye personer inne i garderoben, med et trenerteam, så kan du snu hauda til folk, og fotball er jo, altså det jo ingen fasit, altså det en fascinerende spill, altså, at vi kan snu om hauda på så kort tid. Ja, og det jo helt sprøtt. Så prater jo du også litt om at du kommer til en profesjonell klubb. Hvis du sammenligner med Moss, så var det jo noe annet i Ålesund enn det var i Moss. Og så ser man jo på tabellen, så har jo Moss gjort det veldig bra i år, dem også. Angrer du på at du kom til Ålesund? Angru is a regret? Yes. No, I don't regret because I really like Moss. And I feel like I can be open about that because it was a club that... First club when I came to Norway helped me a lot, especially what I lived as a person, mostly. Like, it's not easy to come to a new country and be well received from everybody. And I felt that love from Moss. So it's a club that I'll never forget. And I'm happy they are on top. But of course, when I signed for Olsen, it was... Exactly because of the opposite. It was like, okay, Moss will probably be mid-table and Olsson is definitely the favorite or one of the favorites to go up. So I think it's a good choice for me. And when things start going down, it was like... Pff. It's not that I regret because professional levels, you get like a big step up because Olsson is a club that has already been a lot of years in elite. So... of course, you start thinking, damn, this decision, it's crazy this happening. It was one time of the year that we were last and they were first. Yeah, and I was like, no way this is happening. I want Moss to be good, but not that good. Like, you know, and of course, I had a lot of friends there and they were like, damn, bro, what is happening? And I was like, I don't know. That was a fantastic season. We're talking about the team... That's not have done very well this year, but you had personally, it was a bit tough for you too. Up and downs. Yeah, I think downs. In the start of the season you were working very hard, but not get the goal and yeah. Yeah, like since I came, I've been scoring some goals in the two seasons that I came here and in Portugal also. I get used to score goals, and of course, I feel also that if the team is playing better. The player will always play better, but at the same time, everything was going. I was working hard, like you tell, and I was kind of happy to let everything on the field. But I've been a winger for a long time, and it's not. They don't demand goals from wingers. If you play good, you play good. That's a good game. As a striker, it's completely different. If you play good, doesn't matter. It could be the best game of your life, but you don't score two, three games in a row, then it's like... And of course, that gets into your head when you play as a striker. And it was a little bit... You're playing in a team that don't score goals. Yeah, so. Yeah, and it's like, I'm the reason that this team should be scoring goals because I'm the guy that should score. And of course, you know, you kind of think on all that. Even though I personally think
that I was playing good and everything in a lot of games, and was also playing bad in some. But as a striker, my job, my even though I'm not a normal, I can never be Holland, like a guy that spends 90 minutes without touching the ball and then score. I wouldn't be happy playing football like that. But it's like I need to do it. Can you describe a little bit how you feel in this season? What have you learned? Have you learned something? Yeah, definitely. Especially when I was on the bench. Yeah. Like, it's crazy because I was frustrated, of course, for going to the bench. I was like, but it helped me a lot. They showed me some videos, the coaches, and they talked with me about, like, you are an important guy for us, but you need to do this to play. Mm. And we know that you can do this to play. Mm. And I feel that the games that I came in after I was in the bench, myself, I feel a huge difference when it comes to effectiveness. Mm-hmm. Like, I was much more effective. I play better, even though maybe less skills, maybe less pretty sometimes, but with the confidence, these games I get there also with that part, the dribbles and everything. But mostly as a striker, what I should do, I was not doing. I was being far from the box and maybe playing a little bit. Run a little bit too much. Maybe want too much. Definitely. That was also because of the frustration of, okay, is nothing going good, so let's try on the aggressivity you know. But yeah, this time I'm 25 and I need to be smarter, definitely. I need to learn a lot. And when they told me that the situations that I should change, and I start putting that in my mind, and of course, like, my father also a lot of times told me, like, yeah, because he likes the way I play in a little bit, but he doesn't like when I miss the dribbles. And he's like, you do this more effective, you can do, you know. is a kind of a good way critical to me. And of course, they help me a lot, especially on that. I feel I become much more effective and I score more after I did more. You're the team's top scorer now. And yeah. That's very good. Ja, det er noe kjempebra. Altså, jeg tror Claudio kjenner jo på en måte de ups and downs som vi snakker om, fra å på en måte være nøkkelspillende i starten av året, der mange forventer, og han gir jo det lille ekstra, men som han sier, kanskje ikke like effektivt som han skulle ønske da. Og så får han på en måte kanskje den største down når han blir satt på benken. Så må jeg si det er utrolig sterkt gjort å komme tilbake igjen da, som enkeltspiller, og ha en forståelse for hvordan trenere og Kjetil og Geir vil. Men det sier vel litt om hva slags trenere man har da, som klarer å sette en på benken, fortelle at gjør du dette, så kommer du inn igjen, og så absolutt, trykker du rette kanten og ser de rette tingene da. Ja, absolutt. Og han har jo kommet tilbake som en enda bedre spiller. Og det er jo kjempebra at han tar læring. Kjempebra at han er coachable, så de sier, i England. Og at det på en måte han har en felles forståelse sammen. At han spiller sammen med andre da, og relasjonene mellom hverandre blir bedre. Og jeg tror jo sånn, så for Claudio så er det bare en kjempe lærerik sesong, for vi skal jo inn i en ny sesong rett over nyttår, og da kan jo han ta med seg masse av de tingene inn til neste sesong. Så absolutt. Levanger-kampen nå sist, dere hadde full kontroll. Ja, yeah, it was a good game from the team. Men hvorfor slipper dere inn tre? Sorry? We let three. Yeah, that's right. Yeah, okay. Sometimes it's, but I understand. Yeah, that was a little bit defensive. But you were so good, and you're just running over Levanger, and they had no chance. But they scored three goals. Yeah, it's these small details that still. Of course, you kind of need a preseason, a full job with the players, because now having games every week or sometimes two times a week, then it's kind of no time to prepare these situations that we face. And some of the players is very good that came new players, but it's also need to adjust new chemistry, everything else. So I think these details will be way better next year.
But yeah, it's good that we score four, even though we suffer three, you know, because maybe in the beginning of the season we'd suffer three and score one or none. Absolutely. And then... Og det var litt sånn, jeg satt jo på kamp på tribunen, veldig god stemning, masse folk, og et Ålesund-lag altså, som produserte kvalitetsoverganger, sjanser, spill. Det var ett lag på banen. Og det litt sånn, tenkte tilbake Levanger borte. Og det var liksom bunnpunktet for Ålesund, føler jeg. Ja. Tape 4-0 borte for Levanger. Det var liksom da, det var et punkt. Og så nå ser du nå nest siste kamp, alt teller med seier der, så er plassen sikret. Det var bare ett lag på banen. Det var bare litt rart, han slapp inn tre riktig nok, men uten det, så det var en fantastisk gjennomført kamp. Så det liksom sånn, hvordan ting har snudd. Ja, og da kommer jo et igjen tilbake med den gruppedynamikken, de små marginer som Claudio pratet om, selvtillit kontra usikkerhet, posisjonsspill, repetisjon på trening i forhold til gjenkjenning. Jeg tror spilleren føler seg veldig trygg på oppgaven. Kanskje vi kan spørre Claudio, feel safe about what you should do on the pitch now? Yeah, definitely. I feel like you told, like the dynamics in the group, it's way more movements, way more confidence with the ball, way more quality in the decisions, even though we miss a lot of chances. We create a lot, so that's a good point. But we get there with quality and we move a lot from the players, and we have a lot of, if I go there, you know you need to go here. We have that talks, so that helps a lot to create a lot of in the game. And always watching the images of the games, always watching images of trainings also. Talk individually with players, I think it helps us a lot to know what to do in the pitch even better, because if you just tell, like, okay, you did this bad, but yeah, did I don't know, but if you show me, okay, you did this bad, or you should do this, then helps a lot. And and we had a lot of that talks, a lot of dynamics that we've been working on, and I think slowly and gradually is becoming better and better and better every game. I think also in the defense, I feel you win a lot of balls and can counter-attack, and you can... And second balls. And second balls, and avstand, and the distance between the players, between the lines. Yeah. And it's hard for the opposite team to create something. And Torre, as a goalkeeper, young, not so young, but still not have that many, much many matches. Feel safe, I think. Yeah, so absolute. And now where the place is secured, what are you thinking about the winter, the next season? The coaches are on the end of contract. End of contract. Many of the players is end of contract, and the club is a little bit in the waiting. What are your thoughts of that? Yeah, I don't know why I feel they're gonna stay. And a lot of players, of course, you have players you on loan. You hope them going to stay? Yeah, of course. Yeah? I hope they don't need to put me on the bench to understand something else. But yeah, of course, like if you cannot ask a team that has been winning, and since they came, we are the second best team. Like it's like we cannot say, okay, I don't want them to stay. No. And I'm playing, so I mean, we're going to take that. Of course. But it's a special thing because the coaches and many of the players and the rest of the club is. It's kind of everybody's what is going to happen, kind of expectations for next year. But of course, we have some players on loan, but that can also stay here. I have no idea. No. But of course, we expect the base team to stay, and with that, I really believe that next year will be very good. Even though a lot of good teams will be in the league, because if it keeps like this, the elites here, a lot of good teams will be in the league, and it will be a tough, very tough year. Very tough. But I feel we have everything we need, actually.
Ja, for det er litt som man sier, i år så var det liksom, det var Ålesund, det var Stabæk, kanskje Ranheim, kanskje Start, men så blir det Bryne som rykker opp. Og så liksom, hadde jo Vålerenga som var klare for. Ja, Vålerenga er jo oppe, så det er jo greit, men nå rykker Bryne direkte opp, og da tenker den plassen skulle vært mulig for Ålesund å tatt. Ja, altså, kan det ha vært? Mulig, for nå ser du kanskje Odd rykker ned, kanskje Lillestrøm rykker ned, kanskje Sandefjord, altså det blir tøft å rykke opp neste år altså. Ja, men altså det er jo litt sånn som OFK Fortuna har jo sletet litt nå, men ikke må fått poeng, og så tenker jeg, da må du på en måte prøve litt å angripe den situasjonen du er i, og så er jo det sånn at i alle spill altså, fra vi var ung, så var jo ikke det kjekt, kan du si, å spille mot deg som var mye dårligere. Det går jo ikke noen utfordringer. Nei. Så det å på en måte se det kanskje på en litt annen måte da, og se på at, ja, greit det. Kom nå, Odd og Lillestrøm. Kom ned her da, så skal vi faen meg vise deg hva vi er laget av, og vi skal jobbe steinhardt for å ta den plassen. Og da ser du på en måte på en annen måte på de utfordringene du har, i stedet for å si, åh, det blir jo kjempetøft at det Lillestrøm og Odd kommer ned. Okay. La deg komme ned da! Ja, men da får du faen komme. Ja, sant? Så du tar hvem som helst, du? Ja, men altså, du må stille litt om oppe i haudet da, og så er det er jo ikke Barcelona eller Real Madrid som kommer ned. Nei. Nei. Men de slår Levanger en av to kamper. Ja, ja. Du er litt til å slå Lillestrøm. Ja, men du skjønner litt på. Vi må være offensiv, og så ja, okay. må vi på en måte stille om haudet litt, og så tror jeg jo det er fullt mulig å slå Odd og Lillestrøm, sånn som ligger akkurat nå. Ja. Så kan vi kanskje tenke at, i hvert fall Odd tror jeg kan slite litt hvis de rykker ned. Lillestrøm er jo litt sånn som Vålinga at de skal, og tror jeg også har det som Lillestrøm skal til da. Mm. Men det er ikke sikkert de rykker ned heller. Det nei, og så nå må vi telle opp til slutt da. Der er det vel noen kamper igjen enda. Men en ting er sikkert, Ålesund blir å se i Obos-liga neste år, og det er veldig gledelig. Ja, det er vi veldig. For det har vært ja, det har vært veldig tungt hvis på en måte Hødd skulle gå opp nå, altså Olsen ned, så nå blir jo det, får vi et lokal oppgjør, ikke men, minst, neste år, det blir jo kjempespennende. Ja, det blir veldig gøy å få opp Hødd, og så blir det jo spennende, blir det jo fortsatt, for det står jo mellom Mjøndalen og Levanger, det blir jo et siste gang. Men jeg tror Claudio er glad for at han ikke er et av de to lagene. Ja. Tror ikke du? Definitely. Ja. Så det blir spennende. Også er jo Moss skal jo inn i kvalik. De kan jo fortsatt rykke opp. Yeah. Ja. Which will be crazy, actually. Og de har jo den hjemmebanefordelen. Sorry. They're playing home. Det blir spennende. They have a good chance. Yeah. They have actually a good chance. Og så her gjorde du har da, er det Stabæk som ligger nummer 7 nå, eller 6? Stabæk ligger 6. Vel 6, 6. Ja. Den så er det Lyn? Lyn is fifth, I think. Ja, Lyn, Egersund, ja. Og Moss. Moss, ja. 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 Og så kan Raufoss. Raufoss nummer 7, tror jeg. Raufoss, Ranheim kan vel nå den plassen, kan du det? Kanskje, ja. Så det er litt sånn Stabæk, Ranheim, ja. Men Moss er innenfor kvalik. Men det er mange spennende kamper igjen, og så regner jeg med at... Ja, det er jo en kamp igjen, så. Ja. Men det blir jo kvalik og sånt. For dem. Ja. Men jeg tenker, vi må nesten spørre om Claudio da skal hjem igjen til jul. Are you going home for Christmas? Hopefully, yeah, definitely. Yeah. I feel like it's been a long season. You know, Christmas here in Norway with snow and everything is very nice. Yeah, you know? But like in Portugal it's also a big deal. Yeah. A very big deal. It's better in Portugal with family and... Yeah. For me, definitely. Instead of sitting all of a sudden alone. No, I could never. I'll be depressed, I swear. Is it snow in... Nah, but it's like it's still... cold? It's cold. It can be cold, yeah, in Portugal also. What do you eat? Bacalhau. Bacalhau, yeah, red bacalhau. It depends. We have a lot of bacalhau that we have like thousands of recipes of bacalhau, but Christmas is a big deal. Of course, you'll be great with snow in the Christmas, but just in the day of Christmas, then you can take it out. and you are the Santa Claus in the family. No, we do it a lot. It's good because like I don't know how we do it here, but I believe it's the same. Like in Portugal, we just if you have a big family.
everybody goes to one house, and then it's more, it's not, it could have another name instead of Christmas, could be other day, and it's, but if that happen, it's just magical, and I don't want it to go faster, but like I want to. The family is important for you. Yes, really. Yes, so the Christmas in Portugal. Carl Oskar, skal du ut på Fjørtofta i jula, eller blir det Molde? Det blir Ålesund, altså. Vi har jo hatt en lengre tradisjon så folk, for familie. Så folk kommer til dere? Ja. Mm. Ja, og så er du da unge, da vet du, Lasse, og det, det blir kjekt å feire jul. Samtidig så har vi to kamper, ja. Så vi jobber jo hardt inn mot det, og FK, vi på en måte ingen, vi har ikke gitt opp enda. Slår vi Bodø Glimt, så kan alt skje siste runde. Ja, for dere er avhengig av at dere vinner de to siste, og Bodø Glimt taper de to siste, er det sånn? Ja, vi skal jo spille mot Bodø Glimt nå, så den må jo du vinne. Og så vi, må vi vinne sist, og så vi avhengig av at Bodø Glimt ikke slår Hønefoss siste kamp. Så det liksom, men jeg tenker at vi må først ta Bodø Glimt nå, og så får vi da telle opp til slutt. Jeps. With all due respect, it's crazy that you guys were first. Yeah. And then probably like still has a chance that not going up. Yeah. It's crazy. Yeah. Og det er sånn, det også er litt sånn, vi hadde to lag i neste øverste divisjon, begge skulle opp. Kanskje ingen av dem klarer det. Kanskje ingen. Det er, og da må han bare da evaluere. Da er det bare å sparke hele gjengen. Da må han bare sparke hele gjengen. Neida. Nei, men det er jo gode, masse gode prestasjoner. Dere er jo nære, så det er jo som du sier, dere har fortsatt mulighet, og dere lever i håpet. Vi, eller i, vi ikke i håpet, dere lever i trua. Ja, vel. Ja. Det heter Lasse helt rett. Ja. Du spurte ikke hva jeg skulle i jula. Hva du skal i jula, Lasse? Jeg, har jo, jeg hadde jo brann i huset mitt i fjor. Ja. Og jeg, mest sannsynlig så får jeg flytte inn i nytt hus til jul. Oi, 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 oi. Så det er jo spennende. Det blir jo kjempekjekt. Ja. Og så er jo du, du har jo vært farfar med. Jeg har blitt farfar også, så det er også gøy. Så da jeg skal ha barnebarnet på julaften, så det blir jo veldig gøy. Det som en Claudio sier at familie er... Familie er viktig. Viktig. Ja, veldig viktig. Så får jeg håpe at alle der hjemme også tar vare på familien sin, feier videre på OFK. De har jo en kamp igjen, den må jo følges. Det er jo Stabøk, det er jo en stor kamp. Ja, og med Bjørn Helge Riese som er ved, ja, mange år i Ålesund, så blir det spennende det. Da får vi ha, bare ønske deg lykke til i siste seriekamp. Skåre et par mål, så blir du toppskårer. Ja, jeg vil. Du har 7 mål, men du har også 6 assist. Det er viktig å få med seg. Ja, det er jo veldig bra. 7 pluss 6 er 13, da. Så må jo han matche det neste år, tenker jeg. Ja. Så bare ønske lykke til. Lykke til til deg og Frode og gjengen. Ja, så må jeg håpe at det kommer noen og heier på OFK Fortuna, men det er jo søndag, da, som... Da kommer Bodø. Da kommer Bodø. Og den må vinnes. Den må vinnes. Mm. Så der er det bare å stille opp. Ja, stille opp. For det er ikke, herrene skal ikke spille flere kamper på Color Line i år. Så da er det damene. Da er det fint at de, om de kommer og støtter laget. Jenten trenger det igjen. Relativt ganske tøff. Eller tøff. Det er en periode med litt stong ut. Lykke til til dere begge. Lykke takk. Til alle seerne. Så ses vi. Vi, Carl Oskar og jeg, vi kommer tilbake neste uke. Ja. Da kommer Kjetil Rekdal, Geir Frigård, og prater om sesongen som de har vært. Ja. Og da kanskje vi kan høre hva de tenker videre. Kanskje det er med seg kontrakt? Kanskje det. Det vet vi ikke. Takk for det. Programmet presenteres av Studio Sigdal Ålesund.